Ja, hei. I denne videoen her skal vi se litt på arbeid og energi i et elektrisk felt. Og det skal vi gjøre ved å sammenligne med et gravitasjonsfelt. Når vi holder på med gravitasjon, tyngdekraft, så tegner vi feltlinjen på denne måten her. Altså at den peker mot sentrum av jorda, i dette tilfellet her. Gravitasjonsfeltet, det var alltid tiltrekkende. Hvis vi går over til elektrisk felt, så blir det egentlig det samme her. Det elektriske feltet, det peker enten inn mot sentrum, hvis det er tiltrekning mellom de to ladepartiklene, eller det kan være frastøtende, hvis det er frastøtning mellom de to. Hvis vi ser på dette her nå, for et gravitasjonsfelt så kom vi fram til at den potensielle energien var på den formen her, med minustegn, fordi at det var tiltrekkende krefter. Vi kommer fram til akkurat det samme ved å gå fram på samme måten som når vi utleder den formelen for gravitasjonsfeltet, så kan vi finne tilsvarende formel her for elektrisk felt. Og da skriver vi formelen ut av minustegn, men lar fortegnet på ladningen inngå i stor Q og liten Q. For da vil det bli riktig fortegn på det elektriske feltet automatisk. Altså utgangspunktet for de formlene, det var altså det vi kaller Newtons gravitasjonslov og Coulombs lov. Og på samme måten som at vi har energibevaring når bare tyngdekraften gjør et arbeid, når vi snakker om gravitasjonskrefter, så vil vi også ha energibevaring når det bare er den elektriske kraften som gjør et arbeid. Potensiell energi pluss kinetisk energi er lik konstant. Eller hvis vi setter inn uttrykket for den potensielle energien da, for i et elektrisk felt, så blir det på den måten her, og likeens formelen for kinetisk energi.